Hei, i denne videoen her så skal jeg vise deg hvordan du kan lage spesialversjoner for desktop og eller mobil. Som regel så har man ikke behov for det, fordi Kajabi tilpasser enheten, om det er desktop, mobil, iPad og så videre. Men i noen tilfeller så er det ønskelig å ha egen versjon på for eksempel mobil. I dette eksempelet her så har vi da en landingsside med to seksjoner. Her er den ene seksjonen øverst her med tekst og et bilde, og så er det en seksjon under her med kun tekst og en call to action. På desktop så vil det jo bli seende sånn ut. Vi kan kjøre en preview på mobil, og da tilpasser den seg så den bryter, altså med bildet kommer da under. Og her er da den neste seksjonen med teksten og så videre, og den call to action til slutt. Hvis man nå skulle ønske at for eksempel på mobil så skulle bildet komme først, eller man ser at oi, på mobil så blir det mye scrolling her fordi teksten er stor, så man ønsker kanskje en mindre tekst, men kun på mobil. I Kajabi så løses dette ved hjelp av section settings, så hvis vi går inn på den øverste seksjonen, så er det section settings her, hvor man kan klikke på desktop layout og mobil layout. Der kan man gjøre en del tilpasninger, for eksempel mellomrom mellom seksjoner og så videre, men man kan også hide en seksjon. Så hvis jeg går nå på denne desktop, så sier jeg at denne her skal hides. Da blir den borte her, men på mobil så vil den da vises. Så hvis vi nå lager to versjoner, så tar vi og hider på desktop og hider på mobil. Hvis vi skal ha deler av det samme, så kan vi da selvfølgelig duplisere først. Men i noen tilfeller så kan det hende at du kun skal ha visning på desktop på en eller annen spesiell seksjon eller på mobil. Så kan det være noe lurt å rename disse her, en desktop-versjon og en mobil-versjon. Da har jeg renamet de, og nå, sånn som det står nå, så vil det bare være dobbelt av alt. Da har vi fire seksjoner totalt her. De to øverste skal kun vises på desktop, og de to nederste skal kun vises på mobil. Så da går vi inn på hver av de, og denne er da desktop, og da går jeg på mobil, og så hider jeg den. Saver. Og så går jeg på den neste også. Den skal også hides. Sånn. Og så er det mobil. Og da skal den hides på desktop. Så går vi ned på den. Den skal også hides på desktop. Kan vi gjøre de endringene vi ønsker? På desktop skal den være sånn som han er. Vi kan bare skrive desktop her, sånn at vi ser at det blir riktig. Og så på den. Desktop. Det er den som nå vises når vi er på desktop. Hvis vi nå ser på mobil, så er det kun mobilversjonen som vises. Kan vi gå inn på den her på mobil, for her ønsker vi at bildet skulle være øverst, samtidig som at på tekst her på mobil så er det litt mye tekst, så de må bla nedover før de kommer til den call to action-knappen. Så her ønsker man kanskje en mindre versjon av teksten. Fjerner der. Det betyr at call to action kommer mye fortere opp. Så da har vi gjort endringene, så når vi nå ser på desktop, hvis det er en besøkende som går inn på desktop, så vil den få opp denne her. Hvis han går inn via mobil, så vil den få denne med bildet øverst, og så kommer da den neste blokka. Og så kommer den seksjonen hvor vi hadde kuttet en del av teksten, sånn at call to action kommer med en gang. På denne måten så kan du lage spesialvarianter av alle dine seksjoner, om de da skal vises på desktop og eller på mobil. Om du ønsker mer hjelp med Kajabi, så kan du gå inn på kajabihjelp.no. Der finner du mye ressurser. Der kan du også booke en gratis bekjentsamtale med meg, så kan jeg se om jeg kan hjelpe deg på noe vis. Har du ikke Kajabi i dag, så kan du prøve Kajabi gratis i 30 dager.